Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen til Alan Wake. Dette spillet har jeg ikke spilt tidligere. Jeg har ikke peiling på hva det handler om. Men jeg kjøpte det billig på Steam. Pluss et annet, jeg vet ikke om det er en remake eller spin-off eller hva det er for noe, men jeg har også Alan Wake's American Nightmare, er det vel det heter eller noe sånt nå. Men ja, som sagt, jeg vet ikke så mye om det spillet her, så vi får bare starte oss og får se hvordan det går. Vi kan ikke spille på Nightmare vanskelighetsgrad, virker som. Det er helt greit. Jeg spiller vanligvis på normal uansett, så let's go. Finner ut hva det spillet handler om. Nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations. They're antithetical to the poetry of fear. In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. My name is Alan Wake. I'm a writer. I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards. So yes, it began with a dream. Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason, I couldn't remember. I'd been driving too fast down a coastal road to get there. Okay. Kjører vi på noen, ja? I'd seen the hitchhiker too late. Damn. Det er bra at det bare er en drøm, da. He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again. Suddenly, his body was gone. Episode 1, Nightmare. I could hardly stand my feet. Så det er delt opp i episoder, ja. Look up to the light. Reverse your controls for looking up and down. No. Når jeg ser opp, så vil jeg se opp. You can change camera settings in the menu. Ja. Da går vi. Shift for å sprinte. Helse, hva er det her for noe? Ok, er det bøkene hans, eller? The radiator had broken when I hit the hitchhiker. Ja. The car wasn't going anywhere. I had to go to the lighthouse. I knew there was something important waiting for me there. Skal vi se, vi løper, ja. Vi ikke kan bytte. Ja, jeg vil la det på å være på venstre side og se over høyre skulder. Men skal vi se. Jeg tenkte jeg skulle sette opp litt på Field of View. Jeg var litt usikker om jeg skulle sette opp det, men det tror jeg gjør. Ser du det i bakgrunnen nå? Gjør du ikke det? Nei. Hva ser du hvis du tar på fullt da? Og jeg vil gjerne ha så mye Field of View jeg kan, altså. Jeg pleier å sette det på ganske høyt. Var det noe annet jeg tenkte på? Jeg tror ikke det. Hvis ikke så får jeg bare sette det opp senere. Get to the lighthouse. What? Hva i helse ikke var de? Sensitivityen burde kanskje være litt høyere, og det var det jeg tenkte på. Sensitivity. Vertical, horizontal. Setter opp til noe sånt nå. Kanskje litt for mye, vi får se. Vi prøver her. Det er bra at alt det her er en drøm, da. Ja, det var kanskje en kråke, ja. Det er fullt mulig. Oi. What? Oi. Hei. What the fuck? Oh! What the fuck? Alle. Oi, shit, au! Ikke personlig, men... kan jeg... Der ja, hoppe. Jeg har ikke så veldig lyst til å hilse på han, for... Faen! You can dodge enemy attacks, hvordan da? Shift.
Okay. You can't stop me. Shit. Dodge the attack. Okay. Jeg gjør det riktig, gjør jeg ikke det? Der ja, good work. Successful, sometimes blah blah, ok. Ja. Men ja, takk. Crap. Åh, du kan ikke være sliten da. Jøss, den ble ikke ødelagt når den ser jeg holdt på å gå over, jo. Jeg ventet på det, skjønner du. Han er død. Ah, shit. Det er trynet hans, da. Ok. Oh! The cabin was a death trap. I had to get out. What the fuck? Altså, kom deg ut da! Tom the Poet, ja. Vet du, what the fuck? Der, ja. Jeg tror jeg devrer hvis jeg går utenfor her, men... Well, what the... You should go into the light. You are only safe there. Go into the safe haven. Okay. Well done. I have something important to tell you. It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand? Nei. No. Ingen forstår det, hva noe enn du babler om nå. I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous. It's sleeping now. When it feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing. The hitchhiker has been taken over by the dark presence. You can't hurt him now. The darkness protects him from all harm. Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again. I'm gonna for fire. Take the light. Turn your flashlight toward him and burn the darkness away. What the fuck? Okay. You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him. He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy. Ja, han har pistol. Here, take the gun. Ja, du kan... Pick up the revolver. Ja da, ta den ro. Good. You've done well. Remember what I've taught you. That is all. I will give you back your dream now.
Takk. In the nightmare, a terrible darkness was taking over the world. The lighthouse was the last safe place on Earth. Ok. Follow the light. Altså, trodde ikke det var så lurt jeg da, med tanke på, altså. Gå inn i lyset! Nei, ikke gjør det, da dør du! Oi. Nå er du redd nå. Nei, da bruker jeg opp... Ok, nå brukte jeg opp det siste batteriet jeg hadde. Oh, fuck! Daven. Nei, jeg venter til den blir... kommer tilbake. Det lader seg heldigvis opp, da. Så det er bare... Batterien er bare for å få Insta mere, måtte jeg på si. Så det er bra. Get in the light. Der har vi flare gun. Very nice. Weapons. Og der har vi flare gun, ja. Ja. Kult. I stedet for zombier så er det... er det skyggemonstre. Tre! Shit! Få drept han igjen i hvert fall. Der ja. Reload. Shit. Boom. Oppe i høyre hjørne der sto da... Hvor mye ammo jeg hadde, ja. Skal vi se... Ja. Har jeg byttet side der, ja. Ha det! Han bare falt ned, han kom opp og så bare, you're gonna die! Og så... Der var han. What the fuck? Tror kanskje jeg burde løpe, ja. Oh! Ikke kikk bak deg, ikke kikk bak deg. Jeg måtte se bak meg. Skrekkspill og sånt, så er det definitivt en ting du ikke burde gjøre. Få tilbake staminaen din, kom igjen. Jeg vet ikke hvor er staminaen min forresten. Burde vel vært et meter for å vise det. En film som heter det nå, Lighthouse, med Willem Dafoe og han fyren fra Twilight. He's here. Ok. Alan, wake up. Shh, baby, just another nightmare. Everything's fine. You dozed off. Right. The wife? More than dozed off would be news for everyone. Cheer up, handsome. We're here.
Bright Falls, ja. Ok. Da er vi straks fremme her. Let's act like we're on vacation. Go stand next to that old gentleman there. I have a shot of you with the town in the background. Sure. I'll even give you a title for the shot. A city boy. Moments before he got eaten by a bear. Hi. Gjenkjenner man det? Time to visit our town. Deerfest is just 2 weeks away. Deerfest, huh? Hva er det jeg som driver da? You have a lovely wife. If you don't mind me saying, I'm Pat Bain, by the way. Nice to meet you. Yeah, I'm Alan Wake. I won't pretend okay, you'll recognize a famous writer such as yourself, Mr. Wake. A pleasure. I'm an avid reader myself. I hope this isn't too presumptuous of me, but I'm the night host at the local radio station. Any chance to get an interview? Look, Mr. Maine, I'm on vacation. In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us. I'm sure you understand. Fair enough. You can trust me to be discreet. Not a hard man to track down if you change your mind, though. I hope you two have a lovely holiday. Jeg prøver å ha litt fri fra jobbet, liksom her, så vil ikke bruke ferien på det greiene der. Du hadde en jævlig flatt rumpe. Eller er det bare jeg som... Ja, den er flatt. Jeg måtte sjekke, ok? Ikke dømme. Det er kona hans, for faen. Jeg må jo sørge for at Alan Wake har det bra her. Barry! Ja, det er jeg da. La meg være på ferie. You know he's going to be calling you every 5 minutes. Damn it. Barry is Barry. I can always turn off the phone. Text message from Barry. He says hi to you too. Han visste at du kom til å kjefte på han. Alan, we're here. Come on, let's get back to the car. Cap'n what? Cap'n Oscar? Cap'n Oscar. Det var litt et navn på en båt. Shut up! Slowpoke. Ja, når vi kommer tilbake, så er hun borte. Det er siste gang vi ser henne. På en lang stund, sikkert. I'd forgotten there were still places like this. Towns where everybody knew everybody. Welcome to the Odeer Diner. Hi, I was wondering if you could help me. I'm looking for... Mr. Wake. Alan Wake. Oh, God! I'm your biggest fan. I know people say that all the time, but I really am. I'm glad to hear that. Rose. Rose, I'm looking for Mr. Stucky. Det er Trine, da. Carl? Of course, Mr. Wake. He must have gone to visit the restroom. He'll be back in a moment. I can't believe it. I've got all of your books. I got the cutout from the bookstore when they took it out of the window. Jesus. And you keep it here. Well, okay. Jeg tror vi skal sette ned... Oi, whoops. Jeg tror vi skal sette ned... sensitivity litt, ja. Det var litt... a little bit extreme, you know? Det er litt bedre. Okay, så, vet du hva? Jeg tror vi skal ta avslutt her, så ikke den delen her blir så alt for lang. Ok, ja. Ok, ja. Vi prøver igjen. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer... FAN! Vi tar det sånn. Tusen takk for at dere så på. Hvis det her er en serie dere gleder dere til å se mer av, så definitivt legge en likes på den delen her, den første delen. På den måten så vet jeg om dere har lyst til å se mer eller ikke. Jeg kommer selvfølgelig til å tape litt, men hvis det er veldig mye etterspørsel på den, så, og jeg ikke har spilt det på en stund, så kan det hende at jeg virkelig ja, tenker på å fortsette med det da. Men ja, tusen takk for at dere så på. Gjerne legge en like, som sagt. Men
noe som er enda viktigere er at dere abonnerer hvis ikke dere har gjort det, så definitivt gjør det. For på den måten kan jeg se dere i neste video / livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.